gode årsmøte. Tusen takk. Og jeg vil aller først takke for en kjempegod bursdagspresang dere har gitt meg ved at vi har fått skolemat inn i programmet. Takk. Hvordan skal Vestfold bli et enda bedre sted å bo og leve gode liv? Og hva ønsker jeg som toppkandidat i Vestfold Senterparti for Vestfold? Hvordan skal jeg komme inn på Stortinget for å få til det jeg ønsker? Vestfold er landets minste fylke, men også et av landets tettest befolket. Det bor nesten 250 000 i Vestfold. Hele 65% av disse bor i de fire største byene. Senterpartiet har ikke hatt noen inne på Stortinget siden 1997. Arbeiderpartiet og Høyre kjemper om å være størst. Senterpartiet er som kjent best representert ute i distriktene, og vanligvis dårligere i mitt område rundt Oslofjorden. Alle ønsker at Senterpartiet skal bli større, og hvor er da det største potensialet? Hvordan er det største potensialet befolkningsmessig? Det er faktisk i områdene som ikke betegnes som distrikter. Skal vi klare det, så må alle bidra, for eksempel ved å tilpasse språkbruken noe, sånn at enda flere kan identifisere seg med Senterpartiet, ved for eksempel å bruke begrepet regioner. Jeg vil, som Per Olav Lundteigen, få asfaltvenner, og jeg sier som han, Senterpartiet bør vise at partiet er et godt, kvast redskap for grønne byfolk. Jeg vil ha et levende næringsliv for elektronikk i Horten. Jeg vil ha hjertesalat på Nøtterøy. Jeg vil ha brukskunstner i Stavern. Jeg vil satse på studieplasser på Høgskolen i Vestfold fordi det handler om fremtiden. Jeg vil ha en god landbruks- og skaupolitikk. Jeg vil ha en verdibasert omsorgspolitikk. Og hvordan skal jeg formidle dette til byfolk i Vestfold? Skal vi se, skal jeg trykke? Ja, der er jo kartet som jeg glemte å vise dere først. Det er litt spennende, dette. Skal vi se videre. Det nytter å engasjere seg, og jeg liker å få til ting sammen. Og for å få til dette så må jeg jo samarbeide, for jeg får ikke til alene. Jeg vil at Vestfold skal bli et overraskelsens fylke som får inn en på tinget, men det ligger i mye jobb for å få til. Da har jeg blant annet en halvtimes positiv telefonprat med to andre toppkandidater hver søndag kveld en halvtime. Det er Beate fra Telemark, og det er Kåre Gunnar Fløystad fra Aust-Agder. Og dette gjør vi fordi vi har felles utfordringer ved at ingen av oss er inne på tinget nå. Og da tar vi opp, hva er det vi har gjort siste uke som var bra, og hvilke mål har vi for den uka som kommer? Vi har også skrevet to debattinnlegg sammen om landbruk og intercity-satsing, som vi har fått god uttelling på. Og nå må vi til å lage svarbrev til Svein Flåtten, for nå har han svart oss på landbrukspolitikken, så nå har vi noe å gjøre mer. Den største utfordringen med i Vestfold er selvfølgelig å få mange nok til å forstå at det er Senterpartiets grønne politikk som er den beste, med god forvaltningspolitikk og gode hverdagsløsninger for folk flest. Da er media veldig viktig. Jeg er glad for at ulven ble skutt i Vestfold en lørdag før påske, men det er nødvendigvis ikke det å rope høyt om ulven som er det beste å gjøre i Vestfold først. Jeg liker radio godt, og direkte radiosendinger, det trigger meg fordi det rett og slett gir litt kick. Jeg var på NRK Vestfold fredag her og fikk et lengre innslag om landsmøtet her, og det var moro. Jeg synes også det er moro å skrive debattinnlegg og kronikker, og jeg lærer jo noe hver gang jeg gjør det. Jeg tør å spørre, og jeg leser og finner stoff og skriver, og så får jeg noen andre til å lese gjennom det. Jeg spurte også Knut M. Olsen om å få diskutere med noen for å lære politikk enda bedre, for noen vet jo jeg har kommet ganske fort inn i dette. Da ga han meg en dag på Stortinget hvor jeg fikk gå i hælene hans. Det var en spennende dag, Knut. Jeg takker for den. Det var den dagen blant annet det reviderte programforslaget ble presentert. Når dere ser på sosiale medier, så har jeg jo også i tillegg to Facebook-sider som jeg prøver å bruke aktivt.
Den ene som den vanlige siden min, og den andre som en som heter Katrine på tinget. Jeg, når det gjelder sosiale medier, så har jeg også en Twitter-konto, men som dere ser så har jeg gjemt den lille fuglen litt bak der, fordi jeg enda ikke sånn veldig proff på Twitter. Men dere, det skal komme. Alliansebygging. Vestfold Senterparti, vi har en plan med lokallagslederne om hva vi skal gjøre for å få oppmerksomhet og medieoppslag i de ulike kommunene. Sist tirsdag så var det et åpent dialogmøte sør i Vestfold om mattrygghet og matsikkerhet med gode innleggere. Mat trendy. Folk vil ha sunn og god mat, og Senterpartiet matpartiet som garanterer for dette og for gode forhold for matprodusentene. Om 14 dager så skal Sandra Bork og jeg sammen til Thor Heyerdahl videregående skole for å snakke til ungdommen. I februar hadde vi et dialogmøte om menneskeverd, der vi snakket om varig tilrettelagt arbeidsplasser, bioteknologi, tidlig ultralyd med flere, og der var Magnhild Meltveit Kleppa blant annet. I tillegg så har vi planer om flere kommunebesøk. Jeg har allerede advart statssekretær Buttedal om at han må komme over fylkesgrensa og hjelpe meg med å snakke opp god norsk frukt når det blir fruktblomstring i Vestfold, for det blir fine bilder i media. Jeg vil få folk i Nordfylket som nesten har lyst til å bli buskerudfolk til å forstå verdien av norsk frukt og alt det gode det kan bli til. Av andre ting vi har planer om, så skal vi ha møte med sykepleierforbundet, idrettsforbundet, de andre ting som vi har datoer for. Og bildet her fra et møte vi hadde med Vestfold Bondelag. Se så fornøyd hun i midten her, skriver jeg. Jeg ikke i godt selskap? Jeg glad i mennesker. Jeg trenger å treffe mange mennesker for å få til en god valgkamp i Vestfold. Men jeg trenger også inspirasjon. Derfor så har jeg lest boka til Åslaug Haga. Derfor har jeg lest boka til Anne Enger. Og derfor gir det meg mye å høre flotte folk fortelle om den gode politikken Senterpartiet har. Og noe av den gode politikken, det dreier seg jo om skolemat. Forebyggende arbeid syns ikke alltid på meningsmålinger, men det er jo det som det viktigste vi gjør for framtiden dere. Så et daglig skolemåltid skal være forebyggende i forhold til fedme og livsstilssykdommer som diabetes, og vi gir ungene våre sunnere liv og til slutt være samfunnsøkonomisk gunstig. Fordi det dreier seg om sosial utjevning, det gir økt konsentrasjon og læring, og dermed også bedre resultater. Og jeg undervurderer heller ikke bordfellesskapet, som da viktig med tanke på å hindre mobbing, og også sier de i Vinje kommune at det betyr mye når det gjelder integrering av fremmedkulturelle. Så sammen med Kjersti Topp og Anne Tingelstad Vøyen så ønsker jeg skolemat som helsereform, og nå vi på vei dere. Jeg har også debattert dette på NRK Vestfold-sendinga, da jeg fikk et godt utspill fordi en rektor fra Tjøme hadde skrevet brev til alle foreldrene med en bekymring over hva foreldrene sendte med i nistepakka, for det var sjokokuler og nudler og kaker til hverdags. Det skal ikke norske barn ha. Eldrepolitikk et av hovedsatsingsområdene våre, og det jeg glad for. I påsken så leste jeg boka «100-åringen som klatret gjennom et vindu og forsvant». Det en av de rareste og morsomste bøkene jeg noen gang har lest. Eldre i dag friskere og lever lenger, men det antagelig godt at ikke alle like aktive som svenske Allan Karlsson som denne boka handler om. Senterpartiet ønsker et eldreløft, og vi vil modernisere norsk eldreomsorg. Målet god helse og at flere skal bidra aktivt lenger. Vi tror på forebygging og økt aktivitet, og det gleder jeg meg til å formidle i Vestfold. En 80-åring like trenbar som en 30-åring. Det har det stått om i VG, og på Sankthanshaugen eldresenter det kø for å bli med i yogagruppa, der flere av damene over 80 år, så det håp for oss alle. Jeg støtter dessuten Kjersti Toppes tanker om en solidarisk samfunnstjeneste.
Og dette skriver jeg blant annet om i en dobbeltside som kommer i Vestfold Blad neste uke, der alle vi toppkandidatene får skrive om hva vi vil hver 7. uke i en gratisavis som etter hvert blir større og større, hvor poenget er at den kommer i alle Vestfolds postkasser. Det liker jeg. Folketallet øker i Vestfold. Det er bra med tanke på næringsutvikling, og det gir også økte transportbehov som må løses. Da er jeg glad for å være i Senterpartiet som har en så god samferdselspolitikk. Jeg er glad for satsing på Intercity. Valg av trasé når det gjelder området i Horten, det vil bety veldig mye når det gjelder matjord. Derfor, og dere vet med bare kun 3% av jorda som er egnet til å dyrke mat, så må vi ta vare på matjorda. Da gleder jeg meg til 10. april, når det skal være et møte i Vestfold, der det kjente arkitektfirmaet Snøhetta skal presentere en mulighetsstudie for drømmebyen Horten, som dreier seg om å følge det trasévalget som Senterpartiet går for, som vil spare matjord. Dette handler om bærekraftig utvikling, og det handler om samarbeid. Jeg er glad for heis i fjellet i Holmestrand, ned til den nye jernbanestasjonen som vi får inne i fjellet. Det er et spleiselag mellom Jernbaneverket, Fylkeskommunen og bystyret. Jeg var heldig å være på et besøk inne i Samferdselsdepartementet, der vi snakket om det trasévalget som jeg nevnte i stad, hvor jeg fikk 5 minutter til å snakke varmt om heisen i Holmestrand. Og vi var mange som ville ha det, så det er jeg også veldig glad for at vi har fått til. Og før årsmøtet i Vestfold Senterparti så fikk jeg Marit Arnstad til å stoppe i Holmestrand og ta et bilde. Så det er fra min jernbanestasjon som jeg bruker mye i Holmestrand. Forvaltningstankegangen er viktig for meg. Og et eksempel er da at det er da matproduksjon og landbrukspolitikken. Jeg synes at Senterpartiet skal tørre å være tydelig landbruksparti og være stolt av det. Da må vi levere gode resultater til matprodusentene, som vi gjorde i tollsaken nylig. Men bøndene trenger flere seire. Og de fleste bøndene tror faktisk ikke på den blå politikken og Høyres ønske om å kutte 1,5 milliarder i støtte til norsk matproduksjon og fjerne tollvernet. Forvaltning dere av ressurser, både i land, luft og vann, er verdispørsmål som vi må ta hensyn til. Samarbeid dere om felles mål, det gir resultater. Jeg får gode svar fra sentralt hold når jeg trenger fakta. Jeg har god erfaring med å samarbeide med andre fylker og vil gjøre det mer. Jeg samarbeider godt med Vestfold Senterparti og et godt partikontor der. Sammen dere bygger vi Norge hver dag i regjering og med Senterparti folk valgt og spredt over hele landet. Vi vil fortsette i regjering. Sammen skal vi gjøre hverandre enda bedre. Vi må tro på Senterparti. Vi må tro på hverandre og på Liv Signes lag. Hvis ikke vi tror på hverandres muligheter, hvordan skal vi få andre til å tro på oss da? Ja, Anne Enger, vi er klar til dyst. Politikk er å påvirke, endre og gjennomføre. Politikk er å lage gode løsninger for hverdagsmennesker, og det er Senterpartiet god på. Vi trenger sunt vett, visjoner og samhold for fellesskapet. Jeg vil også til slutt nevne dikteren Hans Børli, som definerte vett som intelligens gjennomlyst av samvittighet og menneskelig ansvar. Det er Senterpartipolitikk. Jeg går på med godt mot i Vestfold, og jeg ser fram til en valgkamp sammen med dere. Takk.